Visste du at skyteknologi faktisk kan redde liv? I helgen så skal vi med flere være med å utvikle en løsning for Røde Kors som heter Community Based Surveillance. Med denne løsningen så skal Røde Kors frivillige rundt om i hele verden kunne registrere symptomer på mulige epidemier og andre hendelser i sine lokalsamfunn. Og dette kan Røde Kors bruke for å se når eventuelle epidemier oppstår, og andre hendelser som flom og andre naturkatastrofer ute i felten i forskjellige land. Vi i Microsoft, vi gleder oss veldig til å være med på dette.